Det er få byggeprosjekter som er utredet like grundig som nye Oslo universitetssykehus. Planleggingen har pågått siden 2009 og har skjedd i dialog med Oslo kommune, som i flere omganger har stilt seg positive til sykehusstrukturen som ble vedtatt i 2016. Arbeidet har vært omfattende og kostnadskrevende, og det er viktig med forutsigbarhet for rammebetingelsene for arbeidet. Oslo kommune ved plan- og bygningsetaten har nå bekreftet at planalternativet for Aker og Gaustad vil bli lagt ut for offentlig ettersyn og høring i løpet av denne måneden, og planen er til behandling i Oslo bystyre i løpet av våren 2021. Videreføring av fortsatt sykehusdrift på Ullevål ble grundig vurdert og kartlagt før jeg gjorde vedtaket om målbildet i 2016. Ullevål ble også utredet i 2019, da som et alternativ til Gaustad. Utredningen som ble ekstern kvalitetssikret viste at det ville koste ca. 12 milliarder kroner mer og ta 7 år lengre tid å gjennomføre. Og derfor er det åpenbart at Ullevål-alternativet ikke har økonomisk bærekraft. Oslo universitetssykehus er i tillegg til å være lokalsykehus for deler av Oslos befolkning og regionsykehus for innbyggerne i Helse Sør-Øst, og har en rekke nasjonale behandlingsfunksjoner for innbyggere i hele landet. Det er behov for moderne sykehusbygg i Oslo, og det er behov for økt kapasitet for å håndtere befolkningsveksten både i Oslo og Akershus. Helse Sør-Øst har et ansvar for at samfunnets ressurser brukes på en best mulig måte. Det særlige arbeidskraftskravet kan bli en knapp ressurs fremover. Bedre bruk av helsepersonell i hovedstadsområdet var også en av hensiktene med etableringen av Helse Sør-Øst tilbake i 2007, og har vært en føring i planleggingsarbeidet for nye Oslo universitetssykehus. Oslo som vertskommune og som planmyndighet har ansvar for å legge til rette for dette. President, nye sykehus som Aker og Gaustad bygges med helt andre forutsetninger for å ivareta smittevern i driften enn dagens sykehus, med helt annen teknologisk og bygningsmessig infrastruktur. Koronapandemien har vist at den viktigste ressursen under store kriser er de ansatte. For fremtidige beredskapssituasjoner er det viktig at vi snarest mulig får på plass en struktur i Oslo som ikke legger beslag på uforholdsmessig mer helseressurser enn nødvendig. Og dette kan vi sannsynligvis komme tilbake til i replikkordvekslingen, president. Da åpner vi opp for replikkordskiftet, og første replikant er representanten Kjersti Toppe. Takk, president. I svarbrevet til komiteen som var datert 4. mai, så skrev statsråden at beredskap for kommende pandemi er en del av planene for nye Oslo universitetssykehus, og at erfaringer fra dagens pandemisituasjon skal selvsagt tas med videre i planlegging av nye Oslo universitetssykehus. Men når vi leser planene, konseptvalgrapporten, så er jo ikke pandemi nevnt med et ord, og knapt nok så er smitte omtalt i den rapporten. Og denne konseptvalgrapporten var jo selve grunnlaget for beslutningen om denne sykehusstrukturen. Så hvordan kan statsråden i et skriv til Stortinget skrive at pandemi er en del av planene for nye Oslo universitetssykehus? Statsråd Høie. President, det er fordi det er innarbeidet i planene. Jeg kan gi representanten noen eksempler på det. Når det gjelder voksne somatikk, så er dette innarbeidet blant annet gjennom at alle sengerom nå utføres som ensengerom med eget bad. Det er viktig i denne situasjonen. Døgnområdene skal utføres etter prinsipp hvor ett team har ansvar for en gruppe pasienter. En legger til rett for nærhet og visuell kontakt mellom arbeidssituasjonen og pasientrom. 10-15% av ensengsrommene skal være tilrettelagt for kontakt eller luftsmitte. Luftsmitteisolering skal ivaretas i rom spesielt bygd for dette formålet. Støtterom skal plasseres tett på arbeidssituasjoner og pasientrom for å minimere gangavstand for personalet. Og på intensivavdelingen for voksne og for nyfødte er det tatt hensyn til denne type situasjoner. Antall isolater og type isolater er programmert i samråd med avdeling for smittevern ved Oslo universitetssykehus. Det samme gjelder barneavdelingen. Akuttmottak er også tilrettelagt for denne type situasjoner. For å nevne noen eksempler.
Takk, president. Under pandemien så har jo assisterende helsedirektør Nakstad fått stor oppmerksomhet og tillit i måten han har kommunisert og håndtert kriser på. Når han går ut og uttaler og fraråder at den måten en bygger sykehus på, og at en ikke må bygge med høye tårn, en må ha mer plass, så er det jo forunderlig at statsråden er så sikker på at valgkonseptet i Oslo skal ivareta pandemiberedskapen i fremtiden, når nettopp en har klart å avgrense utbruddet på Ullevål ved at det var et isolert bygg. Mener statsråden at Nakstad tok feil, eller slutter statsråden seg bak den uttalelsen som assisterende helsedirektør sa til NRK? Statsråd Høie? Ja, president, jeg vil også understreke at Nakstad la vekk på at dette skulle evalueres i etterkant, og at den måtte komme tilbake til erfaringer på det. Når det gjelder spørsmålet, dette begrepet som en del har brukt i debatten om smittetårn, så man er det sannsynligvis baserer seg på den forestillingen som var riktig før, nemlig denne såkalte skorsteinseffekten med luften som stiger i høye bygg. Og det var riktig og er riktig i gamle bygg, men er ikke på samme måte tilfelle i den type bygg som bygges i dag. Dette skal bygges som et passiv hus. En har helt andre brandsikringer i dag som nettopp stopper den type effekter, og selvfølgelig også tar en hensyn til dette, blant annet med styring av overtrykk og undertrykk mellom ulike etasjer. I de planene som ligger nå, så er det også illustrert på hvordan man både horisontalt og vertikalt i det nye sykehusbygget med nettopp tårnene kan etablere egne kohorter hvis den har behov for å isolere pasienter, og der det vil være en fordel at den i større grad i nærheten av det som er pasientbehandlingen, den er i dag dagens bygg. Da er neste replikant Per Olav Lundteigen. Lundteigen. President, det vi diskuterer nå, det er de største planene for hele sykehuset Norge. Det er en samlet investering som er større enn all næringslivsinvestering på fastlandet i et vanlig år. Det er altså mye større enn det vi kan forestille oss. Som statsråden sier, planleggingen har foregått fra 2009, og det har vært da et samarbeid selvsagt med Oslo kommune. Og det er jo veldig spesielt den situasjonen vi har kommet opp i, for vanligvis så vil jo enhver kommune ha et nytt sykehusbygg. Så har det blitt en brei folkelig debatt, en faglig debatt, som har endt opp i at bystyret trakk støtten, og støtter ikke Helse Sør-Øst sitt såkalte målbilde uten reelle utredninger. Og jeg understreker, president, uten reelle utredninger. Og mitt spørsmål til statsråden er, ligger det ikke i hele prosessen som departementet har bestemt at det skal være reelle utredninger, og bør ikke da statsråden være enig med Oslo bystyret? Statsråd Høie? Svaret, president, ja. Det har vært reelle utredninger. Oslo bystyret har uttalt seg på det tidspunktet de var høringsinstans til denne saken, og da støtter de det som ble konsept. Da går vi til neste replikant, som er Nicholas Wilkinson. Wilkinson. President, jeg er bekymret. Og jeg bruker ordet smittetårne, og det er ikke luften. Det er heisene. På Stortinget står det at vi må ta trappene, og ikke ta heisene, fordi heisene kan være smittebobler. Syke folk kan ikke løpe opp og ned trappene på Gaustad. Er statsråden også litt bekymret over å ha så mange heiser, at syke folk må være sammen hele tiden når de skal reise opp og ned til etasjene? Statsråd Høie. President, det er sånn at sykehuset, de nye bygningene, har også tatt hensyn til hvor er det strømmen av pasienter går. For eksempel så vil poliklinikkene, der du har mange pasienter som går inn og ut, de vil ligge i nærheten av hovedinngangen, sånn at den slipper nettopp å ta heisene. Dette heisene vil i hovedsak gå til sengeposten, og ikke minst så har pasient- og brukerutvalget vært veldig opptatt av at nettopp de støtter denne utformingen, fordi de mener fra et pasient- og brukerperspektiv at det har lange korridorer og spredte bygninger. Det skaper både utfordringer for pasientene å komme fram,
til sengepostene, men også skape utfordringer med å finne fram. Og så er det sagt, som jeg har vært inne på, så er det tatt hensyn til den type forhold. For eksempel hvis vi har en pandemi, så kan en både horisontalt og vertikalt etablere kohorter i sykehuset som sørger for at de smittede pasientene ikke blandes med andre pasienter. Og så må kanskje jeg ta ansvar for det som står på plakaten her i Stortinget, men generelt sett så er jeg enig i at det er en god idé for Stortinget å bruke trappene også når det ikke er en pandemi. Da er neste replikant Bjørnar Moxnes. Moxnes. President, selvsagt så har nye bygg viktige fordeler når det kommer til smittevern. Men det er klart at de samme reglene som er i samfunnet gjelder også på sykehus. Altså det at man har fysisk avstand, distansering, er naturligvis gode smittevernstiltak, sier også de tillitsvalgte ved OUS, som er mildt sagt svært skeptiske til planen om gigantsykehus på Gaustad, også når det kommer til smittevernshensyn. Og de sier altså helt tydelig at for å kunne takle en pandemi trengs det altså sykehus med god kapasitet og stor fleksibilitet. Mens i Gaustad-prosjektet er det ingen mulighet for utvidelse. Det er snakk om kompakte, høye og lite fleksible bygg. Ser statsråden at de samme prinsippene om både fysisk avstand og distansering har noe for seg når det gjelder sykehusbygg? For å hindre nettopp smittespredning og sikre at man ikke får farlige situasjoner på sykehusene våre. Statsråd Høie. President, ja, og derfor vil det være en stor fordel for beredskapen i Oslo at vi får bygd et nytt og nye sykehus, som blant annet innebærer ensengsrom til pasientene. Det gir en helt annen fleksibilitet, helt annen mulighet for å sikre avstand. Både i vanlig sykehusdrift, der også smitte er en utfordring, men selvfølgelig også under en pandemi. Og de nye sykehusbyggene er på en helt annen måte tilpasset denne type situasjoner. Det er mye mer innebygd fleksibilitet til det, samtidig som det også gir bedre driftssituasjoner. På Ullevål i dag så er det for eksempel avhengig av å bruke bygninger som ligger for seg selv, for det var den gamle måten å tenke på. Det gir ganske store driftsmessige utfordringer i en pandemi, mens i et nytt sykehusbygg så kan en håndtere dette på en mye bedre måte innenfor eksisterende den bygningsmassen som er. Så dette vil være en stor fordel å få realisert. Og det er jo sånn at eksisterende sykehusbygg i Norge i dag, for eksempel på Haukeland, har jo 10 etasjers bygg, og håndterer dette på en god måte.